The search to explain the mysterious mummy of Spiti Valley has taken Victor Mayer from the mountains of Tibet to the skyscrapers of Boston. For years, Dr. Herbert Benson of the Harvard Medical School has been conducting experiments on Buddhist monks from Tibetan monasteries to assess the effects of meditation on the body's metabolism. His research has provided a remarkable insight into the ways the mind can alter the functioning of the body. What we found with respect to their oxygen consumption, in simple meditation, they decreased their metabolism upwards of 64%. And this was the largest decrease in oxygen consumption that was ever recorded in experiments by a simple restful procedure. Carefully monitoring a form of Dzogchen meditation known as Tum Mo, the yoga of inner heat, Benson came up with even more intriguing results. What we found initially in Tum Mo was that monks were able to increase their skin temperature in environments of 50 to 60 degrees Fahrenheit. But that was just the beginning. Well, what we found in these monks in very cold environments of 40 degrees Fahrenheit, wrapping themselves in wet sheets, these monks astoundingly could increase their temperature enough to get the sheets steaming and dry the sheets. You and I would go into uncontrollable shivering and perhaps even die of too low blood pressure. They were quite comfortable there simply by performing their Tum Mo meditational heat yoga. When asked how they do it, the monks describe relaxing, focusing on their breathing. They picture air coming in and out as a kind of energy. They visualize it as a flame, a fire coursing through the chest. Dr. Benson has shown that anyone who performs the initial steps of meditation can have a significant effect on their body. Meditation can help the treatment of stress-related health problems, such as anxiety, depression, high blood pressure, and cardiac irregularity. But can Dr. Benson's evidence about the physical power of Buddhist meditation help us understand what happened to the mummy of Spiti Valley? Learning about Dr. Benson's work has given me a glimpse of the tremendous powers that the Tibetan mummy might have possessed. If they could actually dry icy sheets using heat visualization techniques, I wonder if the mummy could have dried his body the same way. Could this really be the explanation for the mummy's death? Could it really be that he literally dried himself out? In an attempt to find answers to those questions, Bruno Tonello takes his pioneering digital x-rays of the Tibetan mummy to Ian Watt, one of London's top radiologists. For første gang Padma ikke med når dyreflokken skal oppover. Denne sommeren blir han igjen nede i dalen. Han er nemlig blitt novise i klosteret Gala Gompa, som ligger ved den hellige sjøen. Anchoa er den eldste blant munkene. Han har vært forfulgt på grunn av sin tro, og hver morgen ber han om en fredelig framtid for klosteret. Hva er det?
63 år gamle Chetan Drølma begynner dagen med å tenne opp i ovnen. Deretter setter hun over tevannet og baker flatbrød. Som en mor tar hun seg av klosterets yngste. Deres foreldre tilbringer sommeren som nomader i fjellet. De små munkene lærer ikke bare om Buddhas lære å be, men også skrive og lese. Her er deres eneste mulighet til å lære kunsten. I mange år var Chetan Drølma en omvandrende nonne, og hun har bodd i forskjellige klostre. Men nå ser det ut til at hun vil slå seg til for godt i Gola Gompa. Barna trenger meg, sier hun, og dreier på de små hjemmelagde bønnehjulene som skal overføre kraften fra hennes eget indre til barna, slik at deres sjel fylles av lykke. Padma er omsider kommet tilbake til klosteret etter bønnestunden ved sjøen. Med gong-gong-slag kalles han inn til morgenandakten i den store klostersalen. Jeg bukker ydmykt for dem som leder oss på veien til fred. For dem som med sin viten om den rette vei legger grunnlaget for verdens velbefinnende. Dette klostret ble bygd takket være Dalai Lamas store kraft. I fellesskap vil vi tilegne oss læren om det gode, og så spre denne læren. For å nå dette mål må vi hver dag leve slik at det er et harmonisk forhold mellom vår tale, våre tanker, vår kropp og Buddhas lære. Hver morgen får de unge munkene høre Geshen, den skriftlærde, snakke om grunnsetningene i den buddhistiske tro, som i mer enn 1000 år har preget tibetanernes liv. De unge munkene lever sammen i små grupper som forsørger seg selv. Ved siden av de religiøse øvelser er det også i Padmas tilfelle de daglige plikter som fyller tiden. Man henter vann, koker mat og gjør rent i klosteret.